Bjørn Forstveit i Tvedestrand driver gammeldags landhandel, i alle fall nesten på ordentlig. I haven hjemme i Bukkeblakjær har han butikk i det som en gang var ei campinghytte. Assortert landhandel står det på veggskiltet. Selv om klokka tikker, har tida stått stille siden midt på 1950-tallet en gang. Butikken til Bjørn er liten og tidstypisk. Varene huskes av alle som er litt oppe i åra. Jeg har nok vært en samler opp igjennom ganske lenge. Det har vært litt forskjellige ting, men nå har det jo dratt på seg litt med sånn butikk. Jeg har alltid vært litt fascinert av de her gamle landhandlerne som drev rundt forbi. Jeg husker jo en del av de, og så lenge jeg hadde mye sånne effekter med både skilt og spann og diverse ting, så bygde den der tanken seg opp at det har vært veldig moro å få til en liten butikk. I butikken fikk du hjelp enten du var kald på beina eller hadde vondt i hodet. Og for ikke å få skjørt i eikene på sykkelen, kjøpte du nett til å dekke bakhjulet. Hvis folk ville ha for eksempel 5 egg, så fantes det egne poser til det. Onsdag var en spesiell dag. Onsdag, det var bladdagen. Da ble de solgt ut fra butikken. De kom på tirsdagene. Alles, det var jo et blad som det gikk veldig mye av. Der kunne jo husmødrene lese om stoff fra den vide verden. Så det gikk det mye av. Hallo! Er det noen her? Ja, hallo, ja. Hva skulle det være? Ja, var de pølsene, vet du? Ja, de kom nå i går, så de er friske og fine. Jaha, så de har hengt i taket hele tiden, de altså? Ja, siden i går. Det er fra Bjørn Forstveits landhandel. Hallo. Ja, der var du. Jeg skulle gjerne hatt 25 kilo hvetemel. Ja, det er veldig greit ut. Ja, du forresten. Og natron. En liten eske med natron. Takk, takk. Hos landhandleren var det en avdeling som sto i en glans for alle ungene. Det var ikke alltid nødvendig å reise til byen for å handle i julegave eller i bursdagsgave. Denne brannbilen, som riktig nok er ganske dyr, kunne ganske lille småen i familien få når pappa kom hjem fra sjøen eller hadde fått lønning. Å komme inn i butikken til Bjørn er som å ta en titt inn i sin egen barndom. Den gangen vi handlet på bok og tok sjansen på en liten sjokolade ekstra. Veldig mange husker det fra sin egen barndom. De fleste ble litt stumme og er veldig forundret over at de har fått samlet så mye. Det er vel en litt sånn merkelig form for butikkdrift dette her, for det ble egentlig bare til å kjøpe inn og ikke selge. Målet med denne samlingen er vel å spare ting for ettertida. Og når klokka er 16, kan Bjørn Forstveit kjøre hjem etter en hektisk dag i landhandelen.